Alt har sin tid, sier den store eksistensialistiske poeten Predikeren. Ei tid til å ta i favn, ei til å la det være. Ei tid til å leite, ei til å missa. Ei tid til å teie, ei til å tale. Og altså ei tid til å jubilere. Og se fremover, men først litt mer bakover. Min tid på Nansen-skolen var midt på 60-tallet. Jeg kom dit som etteranmeldt fra gymnaset, der jeg hadde stråket både i matematikk og fysikk. Hadde brukt tida mi på poker og politikk, på løping og lesing. Det var før 1968, men et godt stykke inn i Vietnamkrigen. I et gryende ungdomsopprør, der målet var å finne seg selv. Mot etablerte fornufter og konvensjoner. Mange av oss ble hektet på nye strømdrag i tida. De som hadde gått før oss på Nansen-skolen, hadde vi inntrykk av hadde holdt seg mest til kunst og filosofi. Og de som kom like etter oss, ble enda mer politiske. Det var en brytningstid, både personlig og samfunnsmessig. Nå kjennes vel alle tider som brytningstider for de som er i tida og i den alderen. Men dette var vår brytningstid, vår ungdom, vårt opprør. Min kullkamerat Jan Boyer oversatte Bob Dylans «The Times They Are A-Changing» mens vi gikk på Nansen-skolen, med titlen «En ny tid er i emning». Det var de evige spørsmålene og vår tids svar. Men det var også vår tids spørsmålstegn ved det evige svaret. Og jeg må vel si at vi ikke kanskje fant særlig mange gode svar, men vi bala mye med spørsmål. Med Predikerens ord. Jeg la vind på å lære visdom å kjenne, og få kjennskap til hvitløse og dårskap. Men jeg fant at det også er jag etter vind. For med stor visdom fylger mange suter. Den som øker sin kunnskap, øker sin kvie. Ja, den som øker sin kunnskap, kan øke sin smerte. Slik er det. Slik er det også. Men den som har møtt sin egen uforstand, og blitt konfrontert med andres, og ikke minst egen dårskap, kan vekse på det. Det er slik livet er. Og det er slik en levende skole er. En blir kulturelt og sosialt dannet gjennom opplæring og oppdagelser, men også gjennom osmose, den osmotiske dannelse. Gjennom Halvard Grude Forfangs morgenstunde, gjennom Mona Li Thommessens drama, gjennom Leif Longums litterære mellomkrigstid. Og så var det vekesgjestene. Jens A. Kristoffersen med historisk og politisk kåsering, alltid med krokpipa i munnen. Og piperøyking var faktisk et viktig innslag i Nansen-skolens sosiale og kulturelle liv. Vi hadde pipeklubb, der jenter som ikke røykte hverken før eller etter, trente seg i den delen av intellektuell dannelse. En gang gledde vi oss, gikk vi rundt på ettermiddagen og gledde oss stort til desserten, for det lå en eim av karamell over hele huset. Men så var det bare pater Halvard Ribermoen som kom skridende ned den store trappa, og han røykte den parfymerte hollandske pipetobakken Klan. Etter det har jeg egentlig aldri klart å skille mellom katolisisme og karamellpudding. Halldis, moren og Tarje Vesaas var gjester. Halldis fartet mye på byen, mens Tarje trevs bedre på kveldsetene blant unge, og særlig sammen med jentene. Han snakket, han fortalte, han var der. Tusten ble en levende figur for oss. Dette var forresten i skjøyterevolusjonens tid, den norske skjøyterevolusjonens tid, der Lillehammer stadion spilte en ikke uviktig rolle, så det gjorde et djupt inntrykk at Tarjei hadde sånn godhug for vår svenske hovedfiende Johnny Nilsson.
For det var rimelig ikke bare store og eksistensielle spørsmål. Det var også mange små som opplevdes som vesentlige. Og Leif Longum, han tykte det var pinlig da vi inviterte byens befolkning til åpent hus, og temaet var pornoaften. Men husk at dette var i Pax Forlags første blomstringstid, da de finansierte politiske debattbøker med å gi ut norske sengehester og seksuell opplysning. Og for en kåt, men keitete og lett forvirret rural gutt fra Dalstrøka innenfor, så må jeg jo legge til at det var selvsagt en utfordring å møte frigjorte jenter fra den urbane kulturradikalismens kjerneområder. Etter en abstinensperiode Ja, nå snakker jeg ikke seksuelt. Men etter en abstinensperiode fra Nansen-skolen ble jeg så heldig å ha fått lov til å følge Nansen-skolen videre. I mange år gjennom styre og stell og gjennom fusjonsforhandlinger. Det har ikke alltid vært like enkelt og behagelig. Mye strid mellom sterke krefter, både oppturer og nedturer. Alt har ikke vært uutholdelig letthet. Men det har vært en givende reise. Jeg kunne ha sagt med Karin Boye: «Nog finnes det mål og mening i vår ferd, men det er vegen som er mødan verd.» Det gjelder for hver enkelt av oss. Og det gjelder Nansen-skolen som institusjon. Alt er slett ikke tomhet og jag etter vind. Nansen-skolen fylte meg med mye som det er verd å jage etter og holde fast i, og som står for et vindkast. Vi som har gått der, fikk en åndskveik, som det heter så vakkert i folkehøyskolespråket. Og det vil jeg takke Nansen-skolen for. Og jeg gjør det med årets 200-årsjubilant Ivar Aasen. Lat oss ikke for fedrene gløyma under alt som vi vender oss nu, for de gav oss en arv til å gjøyma. Han er større enn mange vil tro. Og jeg merker det når jeg møter det jeg er sammen med på Nansen-skolen etter snart 50 år, at det ligger en tone og dirre mellom oss og skolen. Og den arven er ikke av samme slag som hua til Ingrid Sletten av Sildejord. Arven blir større og viktigere etter hvert. Og så er det opp til oss at det merkes i mer enn i ord i at vi holder den arven i stand. Gratulerer med dagen, og lykke til, Nansen-skolen, med det praktiske og akademisk-humanistiske, og med dialogen og striden for fred. Takk for meg.